Sendingen presenteres av Haugaland Kraft Alarm, Karmsund Havn, McDonald's, Apollo Hårsenter og Haugli Bakeri. Her brettes det, Anne. Jeg tipper, og jeg bare tipper, Karen. Dette må jo være vårruller. Det ser ut som en vårrull. Ja. Det stemmer. Dette er himmelaget vårruller. Karen, når jeg engasjerer kokker og får sove duo til sånne programmer som dette, så må vi jo engasjere noen som er flinke å prate og sånt. Kjenner du noen som er flinkere å prate på kjøkkenet enn Anne? Nei, kanskje ikke. Hun er vel hvertfall blant topp 10, kanskje topp 3. Jeg husker da hun var med i Hele Norge Baker, var det det heter? Ja, stemmer det. Hva var den ene kameramannen gjorde når han måtte filme deg på kjøkkenet? Ja. Vi hadde jo en audition-runde. Der vi var 10 og 10 da, så fikk komme opp, det var jo mange tusen søkere, og så ble vi innkalt så mange, og så skulle vi ha en audition. Og jeg, når jeg kom opp, så jeg jo det at jeg hadde jo ikke de fineste kakene med meg, men jeg har jo en talegave. Så når vi hadde audition da, og sto der og skulle konkurrere og se hvordan vi fungerte bak kamera, eller foran kamera heter det, ja, jeg preiket og stresset var jeg og jabba hele tiden. Og han kameramannen, han sto og filmet. Så jeg tenkte, enten er dette bra, eller så er det dritt dårlig. Men jeg ble trekt ut 1 av 12. Så det hjelper. Det er ikke alltid det bra å snakke hold i håp for folk. Men på TV og lage mat, det virker. Hvordan nesten vært med du da, Knut? Flink å snakke, du også. Ja, men jeg kan ikke to ting på en gang. Jeg kan ikke både holde på å rulle dette her og så snakke. Men er det typisk nyttårsmat, dette, Anne? Ja, jeg bruker veldig mye tapas på nyttårsaften. For det første så er det utrolig enkelt å forberede på forhånd. Man trenger ikke å ha stress på selve dagen. Det som jeg kommer til å presentere for dere i dag, alt dette kan dere lage på forhånd. Det eneste jeg gjør på selve dagen, det er å bake focaccia-brød, og jeg lager olje, så lager jeg en gresk salat. Alt andre, ifra dadler med bacon, marinert kyllingspyd, scampi, marinering og fryser. Så det tar jeg det opp kvelden før, leiner dette opp og bare får det stekt, og så serverer jeg det. Du jukser litt rett og slett. Ja, for, eller man må forberede oss litt. Får det til å høre så utrolig lett ut? Ja, ja. Er du tapasdama du, Kara? Nei, for jeg synes det høres vanskelig ut, men jeg elsker å spise det. Ja, ja, ja. Men nå skal jo Anne lære oss at dette er enkelt. Ja. Hva er det lagt av disse? Dette, altså, man kaller det for risblader, men det er ikke det. Jeg har dessverre tabba meg ut en gang, fordi jeg har en venninne som har glutenallergi, og jeg var jo sikker på at dette var rispapir, og det er jo ikke gluten i. Men når du leser bak på pakken da, så er det faktisk mel, så jeg vil jo nesten kalle det for et pastark, vetemel. Ja, ja. Men det er veldig billig, og det er det jeg har så lyst til å si noe om, fordi at vårruller, for det første er det egentlig veldig enkelt å lage, og det er en utrolig billig rett. Fordi man bruker jo da litt kjøttdeig. Men så sper han jo på med glassnudler, gulrot, kål og løk. Og så kjøper jeg jo på disse her innvandrerbutikkene våre, så selger de jo utrolig mye god krydder tilsetninger, så det er ikke noe kokus pokus. Jeg bruker kun dette her, og du ser ut på, her er det bilder av vårruller, så du kan ikke ta feil. Så jeg bruker en sånn pose per en pakke kjøttdeig. Ja. Så da gir det en utrolig god smak. Selv far kan lage deg, Karin. Ja, selv om du står mamma på pakken. Ja. Ja. Og selve innpakningen, det går jo da ut på at du legger litt full i enden, og så bruker jeg vann til å lime med. Ja. Sånn som dette. Så da skal jeg bare steike det i olja etter hvert. Enkelt og greit. Ja, jeg lurer på hvordan dine hadde sett ut, men... Ja, jeg tror ikke vi skal begynne å rote det til her nå med disse her tunne lefsene. Men jo mindre meg, Karin, at jeg har nesten ikke 8 vårruller. Jeg synes jo det er greit med tapas, men jeg synes det er så masse annet godt med reker og spyd og sånn, så jeg vil ikke bli mettet bare på de grønnsakene inne i den der rullen. Ja, men grønnsakene, det er jo smaksopplevelsen. Og det er jo... Nei, altså, jeg forventer at du smaker på disse, altså, ellers blir jeg skuffet. Og jeg vil ha et ærlig svar, hva du egentlig synes. Det får du, det får du garantert. Yes, men da er tapasen i de beste hender, ser du ut for, Karen. Ja, nå skal hun få litt kvalitetstid med rullene. Ja, vi skal videre, det var foto, ja. Vi skal ha reklame først nå, og så får vi nye gjester i sofaen. 3 gjester, så folk har sett gjennom hele året på TV Haugaland før. Det er de såkalte ekspertene som kan svare mye bedre enn meg og Knut kan, for vi kan egentlig bare spørre. Ja, men i dag skal de svare på andre ting enn det de vanligvis gjør på TV Haugaland.
Anne, er du der ute? Vi har tapas på gang her, folkens. Vi skal få teste litt Volvo-ruller. Det lukter Kina-restaurant. Det lukter godt. Skal vi ta, sette den i sofaen? Ja. Det var Anne, vet du. Kom, Anne. Her mangler det ingenting, ser vi. Slå deg ned. Kan du hyppe? Nå har jeg store forhåpninger, Erik. Ja. Ja, nå så de mer stekte ut, du. Ja, nå er de stekte, vet du. Ja. Det er rett og slett matolja, det. Og så er det godt kjapt å snakke. Det spørs jo hva mengder der, så det jeg anbefaler ikke å ha 20 opp i omgangen. Hvis vi vil spandere, eller er det bare å ta det i? Ja, da tar du en serviett, og folkens, så... Folkens, vil du gå frem og ta litt, så vi får litt... Det er kjøttet inni, sånn at det er jo så moderne, det der veganverden. Ja. Jeg skal ta det. Du må nesten ta til meg, Knut. Fast i mikrofonledningen, ja. Så bare sender det bort i hjørnet, kanskje. Er det noen som er glad i dette fra før? Ja, dette er jo veldig godt. Vi selger vel i alle bolig oppover her, dette. Vi spiser mye stekte våre, da. Det er jo kjempegodt. Ja. Men Knut, du skal ikke ha... Som sagt så venter jeg på rekkene og alt det andre er gode, for du har andre ting der ute også. Ja da, vi har masse annet godt, vi skal passe etter. Det skal vi komme tilbake til. Ja. Få en bedømmelse her nå, sånn er det. Veldig godt. Du må ikke drøsse her nå. Nei. Det var veldig godt. Det er ikke lettere maten å spise på TV, men... Dette er jo perfekt når jeg er på TV, når det henger litt i det. Ja, du får gi beskjed hvis det. Det var nydelig. Toral, din dom? Det var veldig godt, veldig godt. Ja, utrolig smakt. Og dette er altså det enkleste å servere på i nyttårsaften? Ja, jeg syns jo det. På grunn av at en kan forberede så mye på forhånd. Så er det... Så hvis du har god tid i romhjula da, så slår du til å lage opp vår... Eller... Fryser de? Ja. Knut? Ja, jeg hører ikke, og noterer til hvert. Ja. Men altså, det som vi skal få se senere, du har sånne scampi, du har... Han håper på bacon dadler. Bacon dadler har jeg, og så har jeg jo focaccia-brød, og jeg har aioli, og jeg har marinert kylling i et kjempegodt krydder, som jeg også skal vise da etterpå. Nettopp, nettopp. Ja, så det er litt forskjellig. Hva er signaturretten din, Sunnøve, når du skal virkelig imponere? Oi! Det var pizza. Jeg er spent på Line. Ja, du er Line. Ja, pinnekjøtt. Ja, altså, men du, når jeg lager? Ja. Nei, det er mannen som lager mat. Ja. Er det det? Ja, det er det. Nettopp. Det innrømmer jeg. Ja. Men du holder på pinnekjøttet når det gjelder selve smaken? Ja, både jul og nyttår sånn at pinnekjøtt alltid. Ja. Ja. Du tar ikke som en selvfølgelig at du er god på. Vi har ikke pizza til jul, altså. Skal ikke du si, Sunnøve, at det... Vi har ikke pizza til jul, altså, hvis det var det. Nei, jeg lurte. Det er ikke Grandis, liksom. Nei. Nei. Ok, du må kalkulere videre, du vel, Anne, for å gjøre klart det andre. Ja, og da gleder jeg meg til å presentere resten. Det gleder jeg meg også til, jo. Minst jeg kan vise deg. Ja. Ta en etter. Ja, nå har jeg altså suttet frem tapasen, og da har jeg lyst til å legge opp litt, sånn at dere ser... Alt er gode på en tallerk. Ja, her var det mye godt, altså. Ja. Her er det marinert kylling. Så har vi vårrull. Så legger jeg litt sånn god sweet chili saus ved siden av. Så har vi jo marinert scampi. Det er dette jeg tror du liker så godt. Det er favoritten. Yes. Så er det jo gresk salat, og så er det jo godt aioli. Og focaccia-brød, ja. Det må du ha. Og så er det jo dadler og bacon. Det er jo aldri feil. Det er liksom sånn standard som man har på tapasen sin. Vi ser at dette kan du. Dette kan du. Ja. Og du er god å spise av det. Hva liker du best her? Nei, som sagt, scampien er det klare første valget. Men det er flaut når du er festlig lag, så bare går på den hele tiden. Så jeg må liksom få synskyld til noe annet. Og som sagt, en kan jo spe på det uendelige. Man kunne hatt tapas, kjøttboller i salsasaus, løkringer, chilipoppers med ost i. Så det er jo ikke begrensninger sånn sett. Men jeg synes at dette, det er godt nok. Dette er basisen. Dette er basisen, jeg synes det. Det blir et fint festbord. Men du, Anne, når du dekker til tapas, er det alltid noe som blir tomt først. Ja. Hva er det? Hva tror du? Jeg tror det er deg og deg. Ja, spesielt scampi. Ja. Så når jeg beregner, så beregner jeg alltid mest scampi. Fordi det heter seg flott på statistikken at du regner 3 til per person. Jeg tar i hvert fall 5, så jeg er sikker. Akkurat. Du har ikke skammervet på scampi, du? Scampi, skam. Karen, hvis du tar gaffelen og tar din favorittbit her, hva blir det da? Ja, vet du hva? Jeg er jo helt like Knut, sånn er det jo bare. Det er scampi. Kjempegod. Ja, jeg må jo bare ta den, det er litt kjedelig, men sånn blir det nå.
Hva sier du, Karen? Den var godt krydret. Ja. Den har vært marinert over natt, da. Det samme med kyllingen. Og igjen, dette ser, man tenker at det så vanskelig å marinere kyllingen, det det ikke. Jeg har igjen kjøpt en krydderblanding, thailandsk sådan, som jeg har blandet i litt grann av olje. Skjer en kyllingfilet i 3 avlange biter, legger den i denne marinaden over natt, tre på spyd. Steik i steikogen, 10 minutter på 200 grader. Ferdigt. Mm, det tror jeg vi skal få til, Knut. Den skampien var så stor, du må stille deg neste spørsmål der, Karin. Jeg fikk han mye fortere enn deg, men jeg har mer trening på det. Ja, men det var veldig rød og fin. Yes. Det er det som er så fascinerende med den. Og så er det en sånn, ja, jeg kaller det et østensmak. Det litt kanel. Altså, den er utrolig god. Mm. Så jeg sier det, enten så liker du den, eller så liker du ikke. Jeg pleier å lage kyllingspyd med satay. Den er veldig safe. Nordmenn liker veldig godt satay-spyd. Det er jo pianett. Mm. Men denne var rett og slett litt julete. Ja. For anledningen. Men du, nå er det jo nyttårsaften morgen. Hvis folk sitter her nå og ser på og blir kjempeinspirerte, er det for sent å kjøre tapas i kveld, eller? Nei, det vil jeg ikke si. Altså, det å få tak i ting. Vårrullene kan du lage kjapt. Scampi har det jo i de fleste butikkerne i frysedisken. Nå er vel nyttårsaften og i dag på en tirsdag, faktisk, så noen bør jo være åpen. Og dadler og bacon. Nei, vet du hva? Faktisk, så tror jeg du kan få tak i alt, jeg. Mm-hmm. It's hoping a hanging snore. Ja, yes. Så det er bare 10 og veien, da, egentlig. Ja. Ja. Mm. Vi er utrolig glad for at vi hadde en så dugende kokk med, eller kaller du det for kokk? Nei, det er hobby. Det er hobby. Hobbykokk, men jeg jobber som kokk på mange, mange år, men jeg elsker å lage mat, og det gjør jeg. Og godt, det var det. Tusen takk. Vi skal bort i sofaen til nye gjester. Sendingen presenteres av Haugaland Kraft Alarm, Karmsund Havn, McDonald's, Apollo Hårsenter og Haugli Bakeri.